Bjørnar Hove forlenget kontrakten med Sarpsborg fotball, kåret til lagets beste I 2017, og 2018 venter nå, Bjørnar. Du bidrar til kontinuitet. Ja, nei, jeg har lyst til å bli med på dette videre, så da føler jeg at det viktig å bare få signert kontrakt med en gang, og begynne å forberede seg til neste år I andre divisjon. Trening I dag I minus 10, men innsatsen din skal være god, eller? Ja, det var bra trekk I dag. Det var iskaldt og neglesprett på alle tjenene, men viktig å holde beina I gang. Registrerte du at Vegard Fiske og Sander Kartum har forlenget? Det som sagt viktig med kontinuitet. Ja, det veldig viktig for oss at Vegard og Sander ble med videre, og det også med å bidra til at jeg har lyst til å bli videre. To gode spillere. Ja, nylig kåret til vår beste I 2017 da. Gjort deg noen flere tanker rundt 2018 over? Ja, jeg håper å følge opp med en ny god sesong og ta nye steg sånn at både jeg og laget blir bedre. Så jeg tror det blir bra til neste år.